kan ikke du prøve å fortelle oss om ditt sykeste øyeblikk på TV, det du husker best? Jeg faktisk sammen med Petri. Ja, det skal si. Det 10 år siden, men vi var programleder for Varsera. Vi intervjuet da Aune Sand, og han klarte altså ikke å konsentrere seg, fordi han var så opptatt av mine byster. Jeg føler meg nesten litt som han Robbie Williams, når han hadde sånn intervju med hun Dorte Skappel. Hun har jo så flott byste, og det har jo du også. Jeg sitter her som en sånn gammel mann og liksom må konsentrere meg om å... Da var jo vi ganske ferske i gamet, så det var litt sånn, åja, folk kan være sånn, for det var jo direkte sendt. Og så ble vi jo liksom satt ut av det, sikkert spesielt du, som ble snakket om. Ja, husker jeg, vi prøvde å være veldig profesjonelle, og snakke videre, og han bare fortsatte og fortsatte og fortsatte. Kanskje du burde dekke deg? Ja, altså, det er jo så mange mennesker som ser på det. Man vet noen lekselesing i Norges land i dag. Det er veldig gøy. Derfor det går nedover. Det var veldig gøy, og jeg er veldig glad i Aune. Så i bryllupet mitt så fikk jeg faktisk en hilsen fra Aune Sand. Ja. Hva sa han? Du, det begynte uskyldig, og så endte det i en liten triade om... Men det var veldig hyggelig.